vi har snakket om det. De lange dagene, så et polarbrød da sto opp, og så en halv lunsj. Det var liksom det. Men nå har vi jo egg. Det jo, vi har høne på plass, de Men, legger egg, og vi kan få altså egg hver dag til frokost. Jeg var og sjekket den inne i det hønshuset nå. Han fly forbannet, han og han. Jeg, har ikke, jeg ikke noen fan. Nei, Nei det problemet. Det som at vi har en sånn... Det en kiosk der, men det står en gal mann med, balltre foran kiosken. Hans Store, hva heter han? Har vi noen navn på den? Du sa jo han het Hans Store. Hans Store? Altså, vi har jo en hane som ingen vet hvordan vi skal takle, og vi kan ikke snakke hanens språk, sånn at vi rett og slett livredde. Ja, ja, ja. Jeg var inne her i går kveld, ja. Og så hadde jeg med polarbrød. Ja. Og så satt jeg og skulle være hyggelig og gi deg litt polarbrød. Og da gikk han til angrep. Fløy på om leggen her og lagde... Stort kjøttsår. Lagde kjøttsår. Jeg må bare tisse først. Vent litt. Ikke gå inn. Jeg er... Ikke noe dyremenneske. Er ekstremt dårlig med dyr, og de merker at jeg redd for dyr. Og da blir de litt bøse. Dyr guffent, altså. Jeg spiser dyr, jeg. Jeg vil ikke prate med... Jeg vil ikke være i nærheten av levende dyr. Men du må ha en plan. Jeg har planen. Jeg skal se... Hva planen? Planen å gå inn og se hva han gjør. Ja, altså, du passiv. Da vet du, han har overtaket. Og det jo, ikke sant, du må jo... Men hva gjør jeg hvis han kommer? Hvordan fanger jeg henne? Du må ta rundt vingene. Sånn, liksom. Ja. Men hakker han ikke? Kommer han ikke? Han hakker, og så han, tar han vingene ut, og så tar han klørene frem. Fra føttene? Ja. Heter føttene. Ja, ja. Det kommer fra dypet, den her, altså. Ja, det gjør det. Jeg kjenner meg selv at når, hvis han går til angrep nå, så er jeg... Da skal jeg aldri inn her igjen. Kom igjen. Oi! Ja, ja, ja. Vurs! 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 Ja, vurs! Da kan jeg jo låse her, da. Nei, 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 ikke på kjør. Vurs! Du var med en gang du snudde ryggen til. Så kom hun. Ja. Rett inn. Fy faen, var rask. Tenk om du hadde låst. Å, kom! Gå inn! Han blir ikke redd, vet du. Oi! Oi! Han hoppet på veggen. Gjorde det? Ja. Han helt gæren. Han hopper jo på veggen med klørene først. Han gæren. Han her må jo ta livet. Vi kan ikke overlate rovdyr i bur liksom, til en barnefamilie som kommer for å hygge seg. Så vi må få has på dette. Vi må få temmet disse dyrene her. Eller så må vi kvitte oss med dem. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!